Det første vi må gjøre for å montere kamerakittet, det er å demontere en del plastikkdeler for å komme til ledningsnettet. Denne delen, sånn. Sånn. Bakpanelet. Sånn. Så må vi ha det panelet her. Vi må ta det innsteget her for å komme lettere til. Da er det av med teppet. Da finner man ledningsnettet her sånn, og det er her vi skal koble oss inn på. Sånn. Så tar vi litt teip her, og det vi ser nå er at det er en litt tykkere kabel med sølvfolie. Og det er her vi skal koble oss inn på. Så her må vi bare dra opp litt med en kniv, veldig forsiktig. Her er det 2 isolerte kabler og en uisolert. Etter vi har fått åpnet med sølvfolien, så tar vi og klipper de kablene, brun og lilla. Og så er det en som er hvit med grønn stripe. Det følger med et kabelsett i kamerasettet. Det er her vi skal skjøte oss på. Medfølgende ligger det 3 røde skjøtehylser. De fester vi på disse 3. Og de skal på her. Vi har også en uisolert kabel her, som vi vil gjerne isolere. Da følger det med en liten krympeskjøt som vi setter på. Her er det da fargen fra kamerasettet. Brun på brun lilla. Hvit på hvit med grønn stripe. Og sort på uisolert kabelsko, eller kabel. Så kan vi brenne disse skjøtene. Da er det en kabel til som skal monteres, og det er konstant pluss. Og her har vi i ledningssettet 2 kabler som er helt identiske. 2 røde, og vi må finne ut hvilken av de som er konstant pluss. Nå har vi satt på tenninga, og nå skal vi finne ut hvilken av de 2 røde kablene som er konstant pluss. Og da kan man bruke en slik kabeltester eller et multimeter. Og her ser vi med en gang, her har vi 12 volt. Da er det den vi skal koble oss inn på. De 3 kablene som kommer inn i hytta, de isolerer vi og teiper sammen med ledningsnettet. Videre så klikker de fra ledningsnettet som vi har fått med i kamerasettet, slik. Og det er den her vi skal trekke bak til kamera. For å gjøre det litt enklere, så kan vi ta av gummien her, når vi skal trekke kabelen ut og ned langs ramma. Slik. Videre så kan vi klippe den. Så åpner vi opp, og vi ser at det er kun den som skal igjennom. Så trekker vi hele den kabelen igjennom. Da har vi trekt hovedkabelen ut gjennom veggen og ned langs ramma. Og da kommer den her. Videre trekker vi kabelen langs med ramma. Neste steg er å fjerne plastikkplata. Bruker vi en drill med Torx 30.
Skrur vi av denne plata her. Sånn. Når kabelen trekt opp på venstre side, setter vi fast en strips-klips som holder kabelen på plass. Så trekker vi kabelen gjennom dette hullet. Da er det veldig greit å bruke en trekketråd av et eller annet slag. Slik. For å montere selve kameraringen så må vi vaske. For å montere selve kameraenheten så tar vi av teipbiten rundt, trekker kabelen inn på venstre side, slik. La den ligge her nede til vi har fått på håndtaket igjen. Det er veldig viktig å sørge for at kabelen ligger i en liten åpning mellom håndtaket her, før man skrur på skruene til håndtaket. De kan skrus litt inn, men ikke helt til enda. Videre fester vi fast kamera. Videre kobler vi kamera i ledningsnettet. Sånn. Det er også to kabler som stikker ut på ene siden. Disse kan tvinnes sammen for å få retningslinjer til kamera. Men dette er valgfritt. Det kan også være lurt å teipe fast kabelen. Når alt er koblet, så skal vi ta full tenning og sette denne boksen inn i OBD-stikket. Den befinner seg under på venstre side ved fører. Når den er puttet i, så vil man se på skjermen en omprogrammering. Nå må man ikke røre noe som helst. La det stå. Når skjermen har skrudd seg av, kan vi ta ut denne boksen. Denne trenger vi ikke noe mer. Da kan vi sette i tenninga og starte opp bilen. Og så kan vi sette bilen i revers. Og nå har vi ryggekamera.